Hei så alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her i dag. Her nå, så jeg husker ærlig talt ikke helt hva som skjedde sist. Jeg husker jo at Sinnatoggen ble borte, og Snøhvit, nei, Søvni blir tenåring om en dag. Det vil altså si at om en dag så starter neste generasjon. Det litt rart å tenke på. Så det vil altså si at i løpet av den episoden her, så vil vi da starte sesong 2 av Disney. Og det som da, at hun skal få de her trekkene sine, og hun må begynne å lage av maten, fordi innen hun blir ung voksen, så må hun være nivå 8, det vel, i matlaging. Så vi har mye å holde på med, og jeg egentlig litt fristet til at så fort sesong 2 starter, at vi bare kaster ut hele gjengen her. Men altså, jeg skal tenke bitte litt grann på det, og så ser vi hvordan vi gjør det her. Her driver MCC Command Center app mod-tinget min og jobber. Og hvis det litt bråk i bakgrunnen, så vil jeg bare beklage det. Den uka her så må jeg dessverre forhåndsinnspille alle videoer, fordi det litt mye som skjer for meg nå for tiden, så derfor så blir det da litt forhåndsinnspillinger. Og det en festival ute her, så det da derfor litt bråk ute, men jeg har prøvd å flytte mikrofonen på andre siden av PC-en, sånn at det ikke blir så mye støy, forhåpentligvis. Men jeg driver også å vaske klær i bakgrunnen, så det kan være at den plutselig også begynner å sentrifugere og alt det. Så jeg beklager på forhånd for all støy som kommer nå. Fantastisk jobb med leksen, Søvni. Det flott. Du trenger ikke å sove lenger nå. Det du har lyst til å gjøre å selge 3 malerier. Det kan vi gjøre. Kan du da gå og male stort surrealistisk maleri? Det jeg på en måte har litt grann lyst til å gjøre. Nei, vet du hva? Jeg vet ikke. Fordi på en måte så skal jo det her være litt sånn der. Det skal jo gå nedover i generasjoner, ikke sant? Så det blir jo det på en måte at pengene fra den sesongen eller generasjon her da, det vil jo da for eksempel Askepott nå arve, og Tiana etter hvert, og etter hvert som vi går nedover, jeg husker ikke helt hvem som når i rekka etter generasjon 3, for det husker jeg ikke helt hodet. Jeg vil jo på en måte at Askepott da skal for at du får med seg de pengene, og ikke da jukse ved å da flytte et annet sted, og da få automatisk 20 000 simoleoner, fordi det en stor familie, de ikke rike, de har jo bare litt over 1000 simoleoner, så det har ikke vært noe rom for sparing her. Så der så føler jeg da at å gjøre det på den måten kanskje blir litt juks. Ja, vi ser det an litt senere. Søvni, du sulten, du driver og finner deg mat nå, det veldig fint. Lystig, hva gjør du? Det han som vi skulle gi en A til? Nei. Han har jo egentlig veldig snart en A. Men det bare lørdag. Blyggen sulten, så du kan gå åpne og finne deg en porsjon. Du har masse ekkel mat i inventoren din. Æsj. Kan du rydde opp det hvis jeg ikke får lov selge det. Men selge den. Får vi litt ekstra penger inn. Oi! Du må komme hjem, du. Ta med proset hit. Du stuptrøtt, stakkar. Og Minsten ligger og sover. Hun vil egentlig bare tegne 2 bilder mens hun inspirert. Og så skal vi komme til nivå 5 og leke med. Nei! Vi solgte jo den. Filleren. Ja. Den her egentlig ikke så veldig vanskelig, egentlig. Hun vil bli venner med 2 voksne og komme til nivå 10 i sosiale ferdigheter. Men som sagt, altså, jeg vurderer litt grann når
sesong 2 starter, at vi bare starter litt på scratch. Det vi kunne ha gjort da, jo at jeg flytter hele bunchen over til Morten, og lar Askepott bli igjen. Det egentlig, fordi da beholder jo hun pengebeholdningen her. Men, altså, vi lar jo Snøhvit være igjen, fordi hun må bli igjen. Det greit å ikke bryte så alt for mange regler. Ja, jeg må tenke litt på det. Du har lyst til å selge 3 av dem. Du ødelagt, kan du gå og reparere den? Kan du slutte å se på den? Lystig, hva driver du med? Han vil bare bli konsentrert nå. Kan du slutte å gjøre det der? Og så kan du tenke ut trekk. Måtte du gå opp av stolen din for å gjøre det? Seriously? Ja vel. Men du kan lete etter deler. Og så ta deg en dusj etterpå. Så kan du rengjøre den, og så kan du rengjøre den. For det minnes jeg at Askepott ikke får gjort. Og så kan du male et landskapsmåleri etterpå. Blygen! Oi, du konsentrert. Det glemte jeg å sjekke etter. Se på skyene, proset. Det orker vi ikke. Men vi kan selge den. Hva det her? Det bøker om stål, så vi kommer... Den kan vi ta en der. Den kan vi ha her imens. Hvorfor har du 2 lekser? Ah, nei, han har gjort ferdig leksene sine. Filleren, altså. Ja, men da kan du gå og legge deg. Kan du da gå og legge deg der? Og så klipper jeg til. Det blir en ny dag. What? Oh, herregud, herregud, herregud. Oh my god, tømmer det her skjedde så fort. Oh my god. Oh my god. Kabi dør! Å nei! Kabir! Jeg har lyst til å begynne å grine akkurat nå. Jeg sitter her med gåshud, fordi... Å, herregud. For en dramatisk sesongavslutning. Seriously? Jeg må bare le, fordi jeg vet ikke. Det her er reaksjonen min. Jeg sitter og ler av at Kabir dør. Altså, seriously? Jeg har lyst til å begynne å grine nå. Ok. Jeg vet ikke hvordan jeg skal respondere til det her videre nå. Seriously? Altså, jeg begynner å gråte nå, liksom sånn for real. Kabir, du har vært helt fantastisk. Jeg ler ikke fordi du dør, men jeg ler fordi du dør! Altså, dere skjønner forskjellen. Jeg ler ikke fordi han dør, men fordi han dør.
Altså, det ingen vei rundt her, liksom. Fankeren, altså. Du, hallo, du nødt til å gå og slukke den brannen her. Åh. Altså, jeg litt grann I tvil om jeg skal trygle for månen million. På en måte så har jeg ikke lyst til å gjøre det, fordi... Stemme en gang. Du kan jo gå og slukke den branden der. For en kaosepisode. Snøhvit. Ok, jeg må bare ha en liten pause for å komme meg over det her. Ja, jeg nødt til å bare klippe litt her nå, fordi jeg sitter. Ja, jeg må bare klippe bytte litt. Ok, da roer meg ned litt. Altså, det bare så innmari typisk det her, at det her skal skje, liksom. Jeg står da hele gjengen. Og mann med lån, da. Det ingen som skal gå inn og slokke det her, da? Seriously! Snøhvit! Nei, du, hallo, ikke gå midt på I brann da! Vi kan ikke miste deg! Du gal, kvinne? Hei der, jeg heter Kabir, og barnepasser. Så hyggelig å møte deg. Jeg også død av en brann. Jeg kan gjøre mange ting. Leke, lage mat, til og med hjelpe til med lekser. Men jeg kan også tydeligvis overleve en brann. Igjen. Altså, han... What? Sorg av å se en man glad I dø. Åh. Når Sim dør, blir det nærmeste berørt. Simne kan sørge ved en gravesang for å få fred. Og så fikk vi... Oi! Det var... Hvordan overlever 7 barn? Går bra. Den går veldig bra. Men du. Mann med lån. Hvor du? Why aren't you doing anything? Guri. Ok, det jeg kommer til å gjøre nå at jeg framskynder bursdagen til Askepott. Hva gjør han på iPaden her da? Mumi, faktisk. It's you! Den beste skyggemdemonen, det viktig å ha prioriteringene sine I orden her. Jeg havnet I en krangel med noen på skolen om hvilken skyggemdemon som sterkest. Jeg sa at det var Articorn, men han mente at det var Suntor. Hva riktig? Articorn, selvsagt. Hør at jeg har lært noen navn her nå. Begge like sterke. Vet jo alle at det Articorn. Selvfølgelig. Hei, hvordan går det da? Så hyggelig å se deg igjen. Åh,
Nei, altså jeg kan ikke ha en sånn ny en, fordi jeg fikk litt grann noen små problemer med YouTube etter den forrige gangen. Så, fordi de ville ikke legge inn en video med. På grunn av at jeg hadde tittelen «En uventet død». Så sånn er det med det. Men du, vi får vel ikke lage noe... Erskjatt. Og så lag mat. Og så kan vi lage hamburgerkake. Men jeg håper ikke at vi får en ny barnevakt nå, for det trenger vi ikke. Hvordan får jeg tatt vekk det? Leine tjeneste, kanskje? Er det noe? Du trenger... Åh, nei. Hæ? What? Barnepasser får 60 pluss 10 i timen. What? Hva driver du med? Seriously? Åh, det spillet her er så random. Hæ? Her den episoden der bare alt what is going on? Og jeg sitter og ler hele episoden. Jeg ganske sikker på at det har skjedd snart, altså. Åh, nei, men altså, det den samme vi fikk i stad. Gi meg noe nytt. Ja. Du er på vei til do. Du driver og lager ferdig kake. Der stakk han. Brann har slukket. Har slukket brann, og det hun anspent av. Jammen, bra det ikke brenner lenger. Kunne det gått sånn særlig verre? Nei, jeg vet ikke. Tre av sengene har brant opp på store deler av kjøkkenet, og en person døde, så kunne det gått noe verre. Da hikka jeg faktisk samtidig. Kan du sette på bursdagslys? Ikke du da, men... Åh, Gud, hva skjer? Tipper jeg måtte flytte den dit. Kan du sette den av? Fis, takk. Og så sette på bursdagslys. Sånn, og da kan du gå på do. Og så tar vi og blåser ut lys. Der, søvnig ble eldre. Da jeg nødt til, skal vi ta familie eller mat, kanskje? De lager mat og drikker av høyere kvalitet. Husdyr Simmer opplever at familieforholdene blir sterkere. Kanskje mat? Ja, jeg tror kanskje det. Mesterkokk. Også vil hun være... Gud, jeg er nødt til å sjekke, for det her husker ikke jeg i hodet. Ryddig og kokketrekk. Sånn. Nå i firerne. Matelsker. Må da være noe sånt nå. Det må jo være en matelsker da. Vi tar den. Sinnetaggen har sendt søvn i en gave. Følg med, for snart den i posten. Og du, vet du hva vi gjør her nå? Altså, legg inn den der. Vi tar alltid med oss Kabir. Sånn, eller nei. Vet du hva, vi tar han her, vi. Jeg orker ikke å drive og dra med meg han der. Og så tar vi og kaster den, og så kan du fjerne den, og så kan du fjerne den, og så tar jeg bare og klipper, fordi dere trenger ikke å være med på det her.
Sånn, da alt fra inventoryen kastet. Og det jeg tenker her nå at først og fremst så skal hun få lov til å selge det her maleriet sitt. Sånn at det ferdig. For hun vil selge 3 malerier. Så da blir vi ferdig med det. Kan du være sånn snill? Takk. Snart ferdig. Snart ferdig. Du snart ferdig? Jeg skal bare gjøre ferdig den sesongen her ved å da flytte ut ungene til Morten. Og så tenker jeg at vi flytter til et annet sted. Ja, selv til samler. Som feirer bursdagen til Lystig med et superselskap. Det deg, Lystig? Ja, han jo broren til, altså tvillingbroren han til Askepott. Ja. Sånn kan det gå. Kan vi fjerne den her, legge til i utstyrsliste, og kan vi legge det her i utstyrsliste. Kan vi ta med det her. Kan vi ta med senga hennes. Og ja, jeg tenker det kanskje greit. Sånn, tar vi med den. Ja, vet du hva? Jeg tenker det, ja. Nå blir det en ny sesong her og alt, så ja. Verdens administrasjon, og så lagrer vi. Egentlig ikke lyst til å gjøre det, fordi det betyr jo da at Kabir ikke dør. Men, ja, life must go on. Alle kan ikke leve for alltid, dessverre. Skal se, da går vi inn her nå, og så da har vi jo egentlig det vi trenger her. Altså, de kan bare dele seg i starten. No trouble. Kan vi fjerne den, og så fjerne den. Og så setter vi inn den her. Jeg må bare se hvordan det ser ut her. Vi setter den der. PC-en hennes, hvor skal vi ha inn den? Den der kan vi bytte ut, for den der var ikke så fin. De her kan vi slette. Sånn og sånn. Blir det sånn nå imens, og så skulle vi egentlig ha hatt et nytt soverom her. Ja, vi fikser det kjapt her før jeg avslutter denne episoden her nå. Da tar vi ut her. Kanskje ta ned bittelitt der. Litt dumt at jeg solgte senga, det var det jo egentlig. Veldig dumt at jeg solgte den senga. Bare få inn igjen den, skal se, der. Og så bare fikse opp igjen det her. Sånn, og så bare setter jeg den her imens. Og så setter vi inn det her igjen. Sånn, og så setter vi den der. Den vil være litt grann lenger, selvfølgelig. Sånn, og så setter hun den der. Setter hun den der. Skal vi se, det ser på en måte litt sånn halvveis dumt ut. Det blir for langt mellomrom, men da blir det riktig forhold til på siden her.
Da blir den feil. Så jeg fjerner den, og så setter vi inn sånn her. Håper det går bra. Og så må vi bare flytte de her opp. Ja. It's good. Det bare midlertidig her, så... Sånn, og så må vi fikse taket. Kan vi da ta og kopiere den der? Og så flytter vi den. Oi, nei. Flytter den taket inn her. Så tror jeg... Jo, det funker jo det der. Ikke det fineste jeg har sett akkurat, men... Hva blir det da hvis jeg tar det sånn da? Nei, kanskje det var bedre sånn. Men er det roof trim her, eller? Ser ikke sånn ut. Det setter vi på slik. Sånn der, altså. Og så tar vi den her rundt. Sånn. Vi går ned igjen hit, og så... Sånn der. Tror jeg kanskje at jeg skulle ha en halvvegg der i stedet for. Sånn der. Så tror jeg at vi fjerner den veggen her. Det blir litt mer åpent her. Da har vi faktisk igjen litt mer penger her. Vi har 4.796 millioner. Jeg kan pusse opp litt her. Det kan jeg absolutt gjøre. Det tror jeg egentlig at jeg har lyst til å gjøre også. Vi må prøve å huske på at vi har en 100 millioner til et maleri der. Så kommer det snart til regninger også. Men, kan vi se, den her trenger vi jo egentlig ikke. Kan vi gå under apparater, og så under den. Så fjerner vi den. Vi setter inn den der. Og så kan vi sette inn en sånn den. Det ser greit ut den, ja. It does. Der løp pengene veldig fort. Kan vi gå under overflater, og skal vi sette inn den her, kanskje? Jeg tror jeg har lyst på den i en sånn grønn farge. Vi sånn her tre ganger. Ja, den kan få til å stå der. Her kan vi egentlig ta og sette inn en sånn side. Noe sånn der. Da flytter vi den. Setter vi den. Det så litt dumt ut, egentlig. Skal vi se her. Setter vi inn, jeg må bare aktivere Move Objects her. Setter vi den der. Og så hvis jeg får rå. Nei, det går ikke.
Kan gjøre det sånn. Trenger ikke det lyset der. Jeg har bare lyst til å gjøre ferdig 200 trenger jeg. Damn it. Må vi fjerne den da. Sånn. Og så kan jeg ta noen sånn. Ikke helt sånn jeg så for meg at det skulle være. Ok, ikke nok vegg. Så det kan jeg da gjøre senere da, eventuelt. Men jeg har ikke råd til så veldig mye mer. Nå har jeg en 17 millioner. Jeg kan se om jeg finner en billigere søyle her som jeg kan bruke. Skal vi se, kan jeg bruke den der? Altså, det som er greia er at den titter på en måte litt fram der, hvis du ser det. Den er så bare dum ut. Prøver å slette den. Nei. Jeg tror nok det beste alternativet er den jeg har, altså. Den var jo egentlig kul, da. Faktisk. Vet du hva? Jeg tror jeg tar den, da. Prøv å gjøre den litt annerledes som det vi gjør hele tiden her. Ja, men da avslutter jeg den episoden her nå, og så ses vi igjen i morgen. Da blir det ny sesong der også med La oss bygge. Så stay tuned for that. Jeg gleder meg til å begynne på en ny sesong der. Men uansett, da vil jeg takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det!